Ai, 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 ai! Kjør på! Spring, spring, spring! The creepers, det er alt! Wow! Spring! Riktig god dag alle sammen, jeg ønsker deg varmt hjertelig velkommen til Vigdalen. Mitt navn er Fredrik eller Norvin, og det er kjempehyggelig å se deg. Og hjertelig velkommen til en ny episode av Fredriks univers. Vi er tilbake opp i de fantastiske skyene. Vi er tilbake på våres fantastiske øy. Vi har smeltet opp et hus, vi har smeltet opp en vei. Det er masse ting vi skal ta oss gjøre, det er masse ting vi skal utforske. Men før vi tar oss gjøre det, husk å legge en stor tommel opp videoen. Kommenter under i kommentarfeltet en liten utfordring. Hva synes du er kult på scenen her? Og sist men ikke minst, husk å ta oss og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så som jeg sier, i hver eneste episode folkens, forandringer fryder, og her har det seriøst kommet masse vete, det har kommet masse poteter, og det er nydelig. Oppdragstavla våre har også blitt oppdatert av selvfølgelig dere ser av. Jeg ønsker jo selvfølgelig at dere skal komme med innspill på hva vi kan ta oss gjøre i serien her. Så derfor har jeg gjort det sånn her at jeg setter opp navnet til den personen på siden av hashtaggen. Så det er Berit, ønsker at jeg skal ta oss til å slå opp en iron farm, og det er veldig, veldig smart, ettersom at da trenger vi ikke å farme etter iron, så vi ser at vi har uendelig med iron å få tak i. Endre har ønsket at vi skal ta oss og lage en borg. Det har vært kjempekult, i alle fall hvis vi kan ta oss og gjøre det rundt en øya her, så vi kan på en måte sperre inn en villager som ikke stikker av. Det har også vært veldig, veldig kult. Og så har vi Nita, som har da kommentert at vi ønsker da å få en kattepus, og det må vi selvfølgelig ta oss gjøre. Ja, vi må selvfølgelig få en liten kattepus, hæ? Altså, personlig så vil jeg jo selvfølgelig ha en hund, men det er ikke hund i Minecraft. Etter hvor mange hundene som går, hæ? Altså, vi trenger en hund i Minecraft! Seriøst? Hvor er hunden min? Så det vi skal ta oss og gjøre i dag, vi skal rett og slett ta oss og besøke en ny øy, men før vi tar oss og gjør det, så må jeg få tak med mat, for har ikke jeg mat, så går det seriøst dårlig, altså. Da blir jeg seriøst ikke i godt humør, og viktig, altså mat er seriøst så utrolig viktig. Så ettersom at alt det her har vokst ut, og det på en måte er klart til å høstes inn, så kan vi bare ta oss og replante det, og vente på i hvert fall litt mer. Vi har også fått bi her, hjertelig velkommen til fantastiske bien våre. Vi har en liten bikube som står der, og den er på å generere selvfølgelig litt honning, og så skal vi ta også craft oss, skal vi se her nå, craft oss av dere vetene, så har vi masse brød, så vi får muligheten til å spise. Se at vi må jo ta oss og enchante veldig snart, eller ikke veldig snart, men vi må jo i hvert fall ta oss enchante, ettersom vi begynner å få litt diamanter og sånn der, og da kan det være greit, altså. Åh, vi glemte daskepinn, vi glemte daskepinn, åh, hvor er daskepinn, hvor er daskepinn, hvor er våre kjære daskepinn, jeg her? Hvor er våre kjære daskepinn, jeg? Skal vi se, there we go, nydelig. Og er det en creeper utenfor døra med nå? Er det en creeper her nå? Den ikke. Daskepinn igjen her. Nei, åh, shit, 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 ok. Shumi, kom hit da. Og det er to stykker jo. Åh, dæven døtte sykkelsetter og dra meg i rastevetene. Kødde, to stykker. Dask. Daskepinn serverer her. Daskepinn serverer. Åh, skjedd der, jeg har fått iron nå. Nydelig. Åh, nå må jeg være varsom at jeg ikke datten her. Steke. Ok, du kompis, du har ikke noe sjans, så jeg har bare dasket deg for. Boom. Nei! Daskepinne! Du sikta meg! Jeg var jo sikker på at du kom til å daske rett ut, ja, men det gjorde du ikke. Men vi er et oppdrag, folkens. Vi må over, og jeg er på god vei her nå. Jeg håper virkelig at jeg har nok slaus til å komme over her. Hvis ikke, så har det vært for skikkelig sykelig tid. Skal vi se nå? Ja da, vi har masse loks. Nydelig. Det som er så greit også med det her, er at vi får til muligheten til å få tak i sand, og det, hvis vi får tak i sand, så får vi selvfølgelig også tak i glass, og det er jeg kjempehappy for at vi får muligheten til å få tak i. Sånn, der. Hey, let's go! Da er vi over på en ny øy, og hva er det som skjuler seg her, må man tro? Er det bare en helt vanlig... Ja, det er det. Det er en helt vanlig sandøy. Ganske greit. Skal vi se, her er vi også litt under vann, så vi kan ta oss og ta med det. Og så har vi også selvfølgelig gode gamle sugarcanes, som vi tar bare og kjører på med å replante med en gang. Så vi trenger sugarcanes, vi trenger bøker, vi trenger masse godsaker her. Hva er det her for noe? Er det en mobspawner, kanskje? Det vet du, det er en mobspawner, og der har vi selvfølgelig en, hva er det for noe? Spiderspawner, ja. Ok, jeg er litt uskyldig om jeg har fått streng det. Jeg tror at jeg ikke trenger noen spiderspawner akkurat, men skal vi se, hvor har vi våre torches der da? Men ettersom at denne øya her ikke var så veldig, veldig spennende, det var jo egentlig ganske nok så liten også, så det var ikke så veldig mye på en måte å få gjennomført her, så tror jeg nok at jeg er veldig keen på å prøve å, eller så ønsker jeg i hvert fall veldig gjerne å komme over til den øya der, ettersom at den heller ikke... Det ser ut i alle fall som det ikke er så veldig langt unna. Jeg tror at det er et lite stykke, det tror jeg altså absolutt, men... Altså, jeg kan ikke prøve, hæ? Kan ikke prøve? Altså, vi må jo bare ta oss og gjøre det. Så da, folkens, da er våres kjære bro satt over til... Eller kom oss over til dere øya her. Veldig, veldig greit. Veldig, veldig stilig. Veldig, veldig kult. Da har vi endelig fått oss gjort det. Jeg glemte jo selvfølgelig å ta oss og lage en spade i stedet. Det var jo ut meningen. Men nå glemmer jeg å se på hva er det som skjuler seg opp her. Og det er selvfølgelig ingen andre yngre enn selvfølgelig et svært tre. Vi har selvfølgelig en båt bort her. Litt shipwreck. Og så har vi nå faktisk delfiner. Vi har...
wow, altså det her var seriøst stil, altså det her var kult. Jeg kjenner veldig, veldig godt Kaptein Sabeltann, og selvfølgelig, han har alltid noen skjulte skatter her i kipa si. Skal vi se hva er det her for noe? Ok. Det var jo egentlig nok som ikke er noe treasure hunt, egentlig her da, men kanskje det er en kiste til, altså who really knows. Åh, der har vi Musilum Biome jo. Du, altså, vi finner jo egentlig biomes, eller i et øy. Det her er dødsstille. Det er kjempekult. Det er litt mer soppkua der også. Oi, kikk her, folkens. Kikk her. Jeg fant et hull. Ikke så det her er under mappa da. Nei, det var ikke det. Åh, det er zombiespawners her. Det er creeper der. Ikke ødelegg den der. Bushan! Det her var kanskje mobspawner faktisk trengt. Det er noen greier på midten her, vet du. Dette er jo faktisk dødsstilig. Skal vi se noen creepers der, eller? Altså, hvis det noen creepers der, så får de komme ut med en gang, for jeg kommer til å kappe dem i høvet med rasalen mitt. Det som jeg egentlig bare står opp og gleder meg over nå, det er egentlig kanskje bare å finne noen diamanter. Altså, jeg føler på en måte at dette er bare med, folkens. Dette er bare med. Åh, ikke ta vel det som min, da. Ja, du tar vel det som min, da. Så det begynner å gå litt mot mørke tider. Det begynner å bli natt, og det synes jeg er veldig skummelt etter at vi har et lite stykke å dra før vi skal ta oss og dra hjem. Eller vi har faktisk et godt stykke å gå, faktisk, skal vi. Men det jeg ønsker å gjøre er å ta med dette treet her, ettersom at jeg ønsker ikke et svært, gigantisk tre. Jeg skal bare ta oss og stå igjen, ensom, sånn som det er. Jeg kan jo selvfølgelig ta oss og gjøre det etterpå, men nå som jeg allerede er her, så tenker jeg, ja, men hvorfor ikke, hæ? Det er to stykker, vet du. To mot igjen. Det orker. Ja, kom igjen. Hopp ned. Takk. Altså, jeg kødde ikke. Dette er seriøst nærpinne. Dette er nærpinne. Dette er ikke artig. Ai! Kjør på! Spring! The creepers, det er alt! Wow! Spring! Jeg er gæren! Ut med! Ha det vekk! Jeg er gæren. Å, fy flate. Køddelig. Altså, dere hører, vet du. Kjør på. Jeg er gæren. At jeg virkelig overlevde det her. Det der, jeg kødde ikke. Det var nærpinne. Det var ikke engang nærheten av morsomt. Og du kan ha det vekk. Vekk meg. Ha det. Snakkes aldri igjen, kompis. Vet du hva, folkens? Vet du hva? Det var seriøst. Det var skummelt. Det der var nærpinne. Altså, fy flate, det der var nærpinne. Men vet du hva? Jeg må avslutte episoden her. Veldig, veldig artig å besøke hele to nye. Planen var én, men det var ikke så veldig spennende. Jeg tar for to, og det var enda mer spennende, så det synes jeg er kjempeartig. Det får ta å legge en stor kommentar i kommentarfeltet på hva du ønsker at du skal ta oss og gjøre neste gang på scenen her. Vi skal selvfølgelig ta oss og bygge ting. Vi skal selvfølgelig gjøre ting mer eller kulere. Jeg har enda større planer for den serien her, og jeg gleder meg utrolig, tror jeg. Jeg gleder meg vilt, vilt masse til følgelsen videre. Så da, masse tusen takk for å se videoen. Legg en stor tommel opp, kommentar under kommentarfeltet. Som sagt, abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Snakkes vi veldig, veldig snart igjen med en ny video. Ok. Vær aktiv. Aktive gamere. Jeg er best gamere.